Hva gjør den katolske kirke for de kristne i Kina? Det er temaet for en ny bok om katolsk misjonsarbeid i landet. Katolsk.no var til stede da boken ble presentert. Operasang var et av innslagene da det pavelige universitet Urbaniana i Roma satte Kina på dagsordenen. Anledningen var en ny bok om den fremste pioneren for katolsk misjon i landet. For 100 år siden dro kardinal Celso Costantini til Kina som den katolske kirkens første utsending i landet. Han sammenkalte det første og hittil eneste kinesiske råd av katolikker, og han fikk opprettet diplomatiske forbindelser mellom Kina og den hellige stol. En expresión molto appropriata. Si legge il fatti. Il cardinale Celso Costantini e la Cina, e subito dopo, costruttore di un ponte tra Oriente e Occidente. Hovedpersonen under presentasjonen av boken om Celso Costantini var Pietro Parolin, statssekretær i Vatikanet og den nest mektigste i den katolske kirke. Katolsk.no spurte ham hvordan situasjonen er for katolikker i dagens Kina. Situasjonen for katolikker i Kina er en situasjon for de som lever i sin egen fede i en situasjon partikulær. Che è chiamato ad essere nello stesso tempo appunto dei buoni cattolici, ecco quindi dei fedeli cattolici e dei buoni cittadini. Noi insistiamo sempre su questo, il Papa insiste proprio su questo, e nella particolare situazione della Cina questa è la vocazione specifica dei cattolici cinesi. Kardinalen uttrykker seg forsiktig. Velvitende om at kritikk av Kinas myndigheter kan gjøre situasjonen vanskeligere for de mer enn 12 millioner katolikkene i landet. Det er forbudt å drive kristen forkynnelse i Kina, og myndighetene nektet lenge å anerkjenne Vatikanets biskoper. Men i 2018 inngikk Kina og Vatikanet en avtale som endret dette. Confermato in questi anni per altre due volte, c'è stata una duplice conferma e che ha trovato importanti attuazioni nei casi concreti. Come giustamente ha affermato Papa Francesco in un suo discorso alla Curia Romana, noi dobbiamo avviare processi e non occupare spazi. Questo fa privilegiare le azioni che generano dinamiche nuove e richiede pazienza. Det er ventet at avtalen mellom Vatikanet og Kina blir fornyet senere i år. Det er krevende å være katolikk i det kommunistiske Kina. Men det er heller ikke lett i den vestlige verden, der stadig flere forlater kristendommen, sier en av deltakerne på møtet. I Kina, si. Abbiamo una chiara linea del governo e quando c'è chiarezza una persona sa che cosa affronta. E in Occidente, che abbiamo forse questa tradizione antica cristiana che purtroppo oggi è più tollerante verso altre cristiani, altre religioni che verso i cristiani. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.